Han er jo sønn, jeg vet ikke. Jeg tenkte bare at nå var det jo så fin julstemning her. Og så tenkte jeg bare... Så kan jeg bare fortsette her også, og ta en fin sang. Når vi har kommet sånn fin stemning her nå. Så, kan vi få spille her, kanskje? Plassen er like så greit hit, spille den. Så kan jeg ta den der en kjent igjen her, og sønn. Nå har vi vaska gulvet, og vi har bør i ved. Bør i ved? Jeg har slått på ormepumpa. Det går ikke an å sønne det da, vet du. Har vi vaska gulvet, og vi har slått på varmepumpa. Du må forstå det. Særlig up-to-date-sangen der. Nei, mitt mening er det. Hvorfor skal du up-to-date-sangen der? Kan du høre etter det? Hva er kommet av det første jord? Og vi har satt opp føggelbanjon. Og pynt av tre. Hvor er det nå da? Føggelbanjon? Ja. Hva er nå det for noe? Nei, ja, det er for å følge opp. Har du satt opp breiband? Da, tilstille litt. Hvis du absolutt må være her, så kan du tilstille. Prøv å lave litt julstemning her. Dos. Nå setter vi oss å hvile og puste på en stund. Tær oss en røyk, ja. Da tær vi oss en røyk. Hva stor stemning du ser da? Kjempestemning! Det var jeg i hvert fall, ja. Han er bare fortsatt. Jo, takk. Jeg kommer langt nå, ja. Imens vi vugge vogga, så bror din får en blund. Bror min? Ja. Bror min er snart 60 år. Og han savner sjøsjekk. Fra krakken bort om glaset. Konjakglaset, ja. Så sett vi oss og ser... Slær på TV! Og der mener du det er mye å se her! Og prøv å finne leia deg julestjerna er. Den blankeste tvalle hun er så klar og stor. Ikke måte på! Hva er vondt? Han snarra i hele huset og stæla og blinka med slampa i alt for faen. Det ser ut! Og det er gult, ja, han burde skjedd. Du ser over kaket der av jordmor Mattia bor. Ja, jeg bærer over taket denne. Det blinker jo overalt på hele hjemmet! På julissa og engler og blå blinkene i foten og høyta faen! Ja, det er i hvert fall ikke julemor Mattia som bor der god lenger meg. Jeg tror egentlig det er som ikke jobb å flytta. Det er egentlig et vers til, men det gir jeg faen i.